God morgen. Det er torsdag 28. 8. desember. Herregud, plutselig så stille for meg hvilken måned det var. Det var bare tullete. Jeg har et hår som står rett ut her. Jeg fikk en pakke i posten i går, som jeg glemte helt å vise frem i går. Mest fordi jeg ikke pakket den ut i går. Men jeg fikk en pakke fra Busador, for jeg skal være med på en kampanje fra dem nå. Busador, da er det en sånn, du er, blir Busador, og så kan du være med på kampanjer hvor du får teste ut produkter eller sånne ting, så, og så skal du bare skrive en review, hva heter det? Anmeldelse av det du prøver. Dere har jo sett meg prøve masse før. Denne gangen her så skal jeg prøve produkter til Dolce Gusto kaffemaskinen våres. Jeg skal innrømme at våres er ikke mye brukt, for å si det sånn. For jeg er jo ikke den største kaffeelskeren, men så tenkte jeg at kanskje hvis jeg får testet ut litt forskjellig, så kanskje jeg begynner å like det. Her er da esken jeg fikk av dem. Det ser ut som jeg har fått ganske mange, for å si det sånn. Det første er den her. Det er Zoega Molbergs blanding. Den ser veldig mørk ut, så den er nok ikke sikkert jeg liker. Men vi prøver. Så er det den her. Café au lait, det er jo café con leche, det betyr med melk, faktisk, på spansk. Guro kan spansk. Så den her kan godt hende jeg liker, fordi så lenge det ikke er ren kaffe, så går det nok greit. Så har vi den her, americano, det også er ren kaffe, det er ikke sikkert at det er noe for meg, men jeg skal i hvert fall teste den. Kanskje jeg kan ta litt melkkokken selv, så går det så ikke bra. Så ser jeg noe her som jeg vet at Pia i hvert fall, Pia og jeg kommer til å like. For den her har vi hatt før. Det er Dolce Gusto Nesquik, det er kakao. Den her er veldig, veldig god, så den kommer vi helt klart til å like. Den her også kommer vi nok til å like, det er Citrus Honey Black Tea. Med lime, ser det ut som. Så den også kommer vi helt sikkert til å like, for vi liker jo te. Så har vi Espresso Intenso. Ja, igjen, den kommer nok kanskje ikke jeg til å like, men jeg har mange andre som liker kaffe rundt meg, så kanskje den kan være noe for dem. Så den siste, herregud, så mange jeg fikk. Det var helt utrolig. Så fikk jeg den her. Det er mellanrost, rund medium roast. Så da sikkert ordentlig kaffe. Så det her blir veldig spennende å teste ut. Jeg skal ta fram kaffemaskinen med en gang, og så sette den fram sånn at jeg ikke glemmer å bruke den. Sånn at jeg får testet ut de her, og så skal jeg også passe på at jeg da gir noen til de som jeg vet liker kaffe bedre enn meg da. Det er kalendertid. Pia har migrene i dag, så i dag så er det jeg som står for åpninga, eller filminga av at jeg selv åpner. Det var en rosa skummelse. Yay! De er helt klart de beste. Så har vi sjokoladekalender. Hvor er 8? 8, 8. Jeg synes alltid det er så morsomt å se liksom, når liksom, du ser virkelig at lukene begynner å minske på kalenderen. Da er det liksom snart jul, skal vi se. Jeg så ikke på hva det var for noen gang. Nei, det synes jo under selvfølgelig. En måne. Den creepieste månen jeg har sett noen gang, men ok. Så er det også min tur til å åpne The Body Shop kalender. Folkens, se på størrelsen på esken min i dag. Nature never gets it wrong. Ok. Oi, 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 hva er det her? Oi, oi. Kan jeg si det en gang til, eller? Skal vi se. Det er såpestykke med kaldpresset virgin coconut oil. Åh, den lukter skikkelig godt. Spennende, spennende. Da må vi også sette tilbake den her, for da kommer teksten frem. Juhu! Nå er klokka... Han er snart 12:30. Og jeg skal
Jeg må gjøre meg sånn for at jeg skal til legen. På grunn av migrena så skal jeg ha en sykemelding bare til jobben, for jeg fikk ikke vært på jobben i dag. Så da må man komme seg opp av senga. Noe som er tøft i dag, merker jeg. Jeg er også veldig sulten, men jeg vet ikke om jeg orker å spise noe før jeg har vært hos legen. Og så skal jeg sjekke om vloggen er ferdig, for at jeg fikk ikke redigert vloggen i går, for jeg gikk rett og la meg etter at vi hadde vært. Ikke etter at vi hadde vært. Når jeg kom hjem, så gikk jeg rett og la meg. Skal vi se. Det er ikke lagd. Skal vi se. Da er vloggen lagt ut. Jeg tenkte jeg skulle prøve å få åpnet kalenderen nå før jeg drar til legen, for det blir nok rett enten i seng eller rett på sofaen når vi kommer hjem fra legen. Jeg håper jeg skal klare å overtale Guro til å pynte juletreet i dag, og da har jeg litt lyst til å ikke være med på det, men meg kanskje se på det, så kanskje jeg kan ligge på sofaen, og så kan Guro pynte juletreet. Høres sleipt ut. Det er min tur til å åpne flakskalenderen. Skal vi se om vi vinner nå. Nope, men vi fikk en snømann da. Og da har Guro lært meg at man skal krysse ut, men da må jeg hente pennen først. Da kan vi vinne 500 kroner hvis vi får 6 av den. Så er det Kicks-kalenderen sin tur, nummer 8, den er her. Og så får vi det aldri ut da. Fikk den ut, og det er en Esti-neilelakk. De her må være laget spesielt til de kalenderene her, for jeg visste ikke det at... Jeg tror ikke Esti har så små... Sugar Daddy, så små flasker. Men det var veldig fin farge. Jeg tror det her er en sånn fin farge Guro kommer til å like. Nå kunne jeg blitt rik, folkens. Jeg fikk nettopp en melding på telefonen min som... Det sto ikke noe avsender eller noe sånt. Det sto bare viktig. Og så gikk jeg inn på meldingen, og så sto det sånn viktig. Må svare i dag på forespørsel om å ta ut 10.200 og et eller annet kroner. Klikk her for å godkjenne eller et eller annet, og jeg bare særlig. Så det gjorde jeg ikke helt, jeg slettet den. Så hvem vet, kanskje jeg gikk ut på 10.000 kroner, tror ikke det. Fordi alle de som faktisk hadde skulle gitt meg 10.000, de hadde sikkert hatt avsender på meldingen. Men jeg synes det er så skummelt at det kan være så lett på en måte. Fordi jeg tenker at eldre mennesker, kanskje, som ikke tenker over at det er tull og fanteri, de klikker kanskje på det, og ikke spør meg hvordan de får tilgang til det de får tilgang til, men folk klarer jo det meste nå for tiden. Så jeg kjenner at jeg blir litt irritert på disse menneskene som sitter og holder på sånn. Men. Ok. Det ser ut som det er midt på natta, men det er ikke det, altså klokka er ikke 5 engang. Jeg sitter og ordner noe med julegaven til Maria og Mari, mens jeg sitter og ser på noen YouTube-videoer. Pia ligger og slapper av, for Pia har migrene. Så det er ganske stille og rolig rundt her, men jeg skal filme avslutningen til videoen som skal ut i morgen, skal jeg filme etterpå. Da har jeg nettopp lagt ut Blogmustak 8 blogginnlegget. Jeg prøvde å være morsom i blogginnlegget i dag. Jeg er ikke sikkert det har funket, gitt. Men nå er de i hvert fall ute på bloggen. Vi skal smake på Dolce Gusto. Jeg bruker den ofte, skjønner du. Jeg har ikke glemt hvordan jeg gjør det. Så putter du kaffen i denne lille skuffen. Putter du den inn der. Så klemmer du den ned, og så jeg har ikke den som går automatisk, så her må man følge med. Så jeg har satt på vann bak der,
No? What's happening? I don't get what's wrong. Det som var feil var at jeg hadde ikke skrudd den på siden her, vil jeg tro. Så nå skal den slutte å blinke, eller så skal den blinke grønt, eller hva det er for noe. Da lyser den grønt. Og så er det da sånn, enten varmt vann den veien, eller kaldt vann den veien. Vi skal ha varmt vann oppi koppen. Come on, water! Altså, da ble det ikke noe kaffe på vårs, fordi den funker ikke. Så jeg orker ikke å finne ut av det akkurat i dag, så da får vi ta i morgen i stedet. Dette er en liten sneak peek av det som kommer på videoen i morgen. Se borti fra det store kremdotten på toppen der, for at egentlig så skal den bare ha en liten kremdott. Men det er da en jordbærnisse. Jeg har også laget de her. Skikkelig, skikkelig søte. Siden jeg ikke føler meg sånn veldig bra, så lager jeg noe veldig lett til middag. Så jeg driver og lager tomatsuppe. Bare koker litt sånn brown rice pasta ting som jeg skal ha oppi. Og så er det veldig kjapt og enkelt som jeg bare kan spise mens jeg fortsetter å sitte på sofaen. Eller jeg ligger egentlig på sofaen, men jeg kan ligge og spise suppe. Så jeg får sitte mens jeg spiser, og så legger jeg meg ned igjen. Da har vi filmet ferdig og redigert videoen til morgen. Det er en sånn Pinterest-inspirert DIY-julesnacks-video. Ooh, fancy. Vi vil også fortelle om at på søndag så skal vi noe veldig spennende. Vi har blitt invitert av en som heter Vetle, som følger oss på Instagram. Han skal sammen med koret sitt ha en konsert i Grønland kirke 9:00 på søndagskvelden. Og dit har jeg og Pia blitt invitert, og vi fikk lov til å ta med oss noen gjester, så Mari og Petter skal være med. Og jeg gleder meg så utrolig. Jeg er så glad i korsang generelt. Men jeg gleder meg kjempemye til å høre han synge, og bare se på koret. Og det er en julekonsert, og det tror jeg kommer til å bli så utrolig hyggelig, og få litt sånn ekstra julestemning. Så jeg gleder meg så masse! Jeg må bare søke opp hvor det er en, om jeg kanskje må få Petter og Mari til å kjøre, eller noe sånt nå, eller om jeg kanskje klarer å kjøre selv. Vi får se hvor, det spørs hvor Grønland kirke ligger hen. Fram dit skal vi nok, uansett. Så det blir veldig bra. Dørene åpner vist 8:30, så da skal vi får prøve å være der sånn rundt klokka, ja, 8:15, tenker jeg, sånn at vi får parkering og sånne ting. Jeg vet jo ikke hvordan det er med parkering akkurat ved kirken. Kanskje vi må finne parkeringsplass et annet sted. Hvem vet. Så vi finner ut av det i hvert fall. Men jeg gleder meg masse til julekonsert. Nå skal jeg ta og så bare pakke sammen ting og tang, og så skal jeg ta meg en tur til kjæresten min og sove der. Jeg skal jobbe noen timer i morgen tidlig. Pia er ikke bra, så Pia ligger bare på sofaen. Så det jeg lurer på om jeg gjør, er at jeg bare rett og slett sier natta nå. Så Pia skal slippe å styre ordene med det etterpå. Så vi ses i morgen. Tusen takk for at dere så på i dag, og så snakkes vi. Natta!